Vi er nå inne i et av de flotteste lokaler i Oslo. Dette er den kongelige stall. Og her viste i disse dager en utstilling om kong Haakon og dronning Maud. Så når jeg kommer hit og går nedover, så er det som å spasere gjennom mitt eget biografiske verk. Dette bildet viser det kongelige Europa, den kongelige familie fra slutten av 1800-tallet. Midt i bildet så finner vi også den unge prinsesse Maud og prins Carl. Lenge før de blir forlovet. Og når man skriver en biografi, så er det jo de store familiære og menneskelige hendelser som står sentralt. For eksempel fødsel til den senere kong Olav. Og her har vi vuggen fra Appleton House i England. For meg som biograf er jo dette en unik kilde. Her ser vi faktisk prins Carls håndskrevne kalender. Her går han inn på hver eneste dag, og nå har vi året 1905. Så for eksempel, da han blir tilbudt den norske tronen, skjer det nattestid, og her står det «Den store natt». Jeg sier ikke mer. Fortsatt var det hemmelig. Denne farkosten gikk gjennom Oslos gater helt frem til 1940. Den ble bygget i 1906 i anledning kroningen i Nidaros. Normalt skulle kongen og dronningen gå den turen, og det hadde de alltid gjort. Men prinsesse Maud var så sky og genert at hun ville ikke spasere under folkets åsyn. Hun var selvsagt også redd for attentater. Hun satt der inne i plysjen. En overskrift for dette kan være med Dag Solstad. Genanse og verdighet. Vi ser kronen på taket. Nydelig byggverk. Dette er kong Haakons eget personlige eksemplar av Mein Kampf. Min kamp, det er en dansk utgave hvor vi ser kongen har lest og han har streket under. Dette eksemplaret leser han allerede på 1930-tallet, og det viser at kongen er forberedt ideologisk på det som skal komme. Og hele dette store dramaet, det internasjonale og det nasjonale, blir nå gjort tilgjengelig for Storytels lyttere. En bok blir sluppet hver måned i tiden fremover.